Da kom vi ikke mål denne gangen heller. Det var ikke noe overraskende med det tempoet her. Da det masse som gjenstår. Det mose på takene, og det guttetoalettene. Så da blir det ny dugnad lørdag 23. Lørdag 23. Ja. Da kan ikke vi. Nei. Fordi? Da vi på granka. Bokferien før noen boker deg.